skrøyda av olje i vest. Men fiskaren mener at fiske er best. Men jeg snakket med lederen for pinsebevegelsen der nede, og de sier helt klart at den kampanjen og de som har blitt frelst der nede, det har hatt en veldig positiv virkning på byen. Og det har fått, kirken der nede har fått gode kontakter når det gjelder det besøket som var der. Men nå er du akkurat kommet tilbake igjen fra en ny tur, og hva er det du holder på å planlegge? Ja, nå er det sånn at i august, nå i slutten av august, så skal det være et nytt sånn kampanje nede i en by som heter Brno, som ikke er så langt ifra Breklav, som vi snakker om her. Og et korsdag skal også være i den slovakiske delen, i Bratislava. Og det har jeg vært nede da, vært med og satt i gang en komité som skal forberede og legge til rette en sånn kampanje. Ja, litt mer detaljert. Hva slags forberedelser er det som du må sette i gang? Jo, altså, for å si det sånn, så er det jo å prøve å få sånn et bredt mulig spekter på de kristne da, som skal stå bak en sånn sak som det. Men det viser seg jo at det har vært harde tider i Tjekkoslovakia tidligere, så det er ikke så veldig mange kristne. Men av det som står bak, så skal du da sende ut all slags PR-materiell, det går på TV-reklamer, vi skal legge en svær hall, og spesielt i Brno, som vi snakker om, der skal møtene være på Central Square, på Uda, altså på et svært, det største sentrum i byen, midt i Kakeholdet på seg. Og der er jo masse ting som skal forberedes, med lydanlegg, med vakter, med ja, forskjellige ting. Og så skal det henges opp banner og plakater i hele byen, sånn at alle som bor der skal få vite på hva som skjer. De menneskene som måtte bli kristne under en slik kampanje, hvordan blir de tatt vare på etterpå? Du, altså, vi følger ut da, sånne kort som er kontaktadresser og sånn, og der får du jo tilbud å bli oppfylt innen 24 eller 48 timer av en veileder som har hatt kontakt med dem tidligere, da, som har snakket med dem. Og de får jo tilbud om å ta korrespondansekurset som Are Ledvarsen er laget. Da. Og det er da oversatt til språket? Da? Ja, det er satt i gang med to nye kontorene, et slovakisk og et tjekkisk nå. Men jeg må spørre deg, Rune, hva er egentlig hovedårsaken til at slike korstog blir holdt? Det er jo fordi at mennesker skal bli frelst og få møte Jesus. Og du kan si det som i mange av disse herrene landene, så har de ikke opplevd sånne større ting, og har ikke, de trenger å ha noen som er med og dra i gang og gjøre et skikkelig slag, sånn at det vises. Og et sånt korstog kan være med på det og se det fart, men det er ikke løsninger på alt. Denne gangen så kommer dere også til å ta med dere 200 000 bibler til sammen. Ja da, det er under trykking nå. Og alle nyfrelste og alle besøkerne vil få hver sitt bibel og testament. Og som der også er trykt inn på baksida, så har vi trykt inn den adressen til korrespondanseskolen. Sånn at vi regner med at det vil også gjøre at det kommer mange nye elever på den korrespondanseskolen. Hvordan finansierer dere sånne korstog? Det er et godt spørsmål. Det er jo hele Troens Bevis og Sarens Dal er jo oppbygd på giver og folk som samarbeider med oss med å få ut evangeliet. Og det går jo på frivillige gaver. Så hvis ikke det var for giverne, så ville ikke noe slikt være mulig å gjennomføre? Nei, ikke det hele tatt. Når vi snakker om Bibelen, jeg har jo en norsk Bibel. Hva er det Bibelen betyr for deg, Rune? Bruker du den daglig i ditt liv? Ja, Bibelen for meg hva skal jeg si, det er jo oppskriften på det nye livet som du har fått av Gud da.
Og Bibelen er jo en bok som har veldig mange sider. Men jeg føler jo det at mesteparten av det som jeg føler Jesus da har i sitt forhold til meg og kan si meg, det sier han gjennom det ordet som er skrevet, at det blir levende for meg. Så du føler at Bibelen er med på å gi deg styrke og pågangsmot? Ja, helt klart. Og det er jo sånn at du har jo et, som kristen så har du et liv der du tar deg tid til sånne ting, og ut av det å sitte og lese litt og be litt, så er Bibelen en viktig del av en kristens liv, det vil jeg påstå. Hallo Norden går nå mot slutten. Der vil jeg bare igjen minne om at du kan få Kjærlighetens terapi, gratis tilsendt, boken som er skrevet av Arild Edvardsen. Og har du ellers spørsmål av åndelig karakter, eller kanskje du ønsker forbønn, kan du nå ringe inn eller skrive til oss. Hallo Norden er tilbake neste uke til samme tid. Takk for nå.